Madrox. Hallo sammen, velkommen til Pisspreik nummer 69-420-123. Hva skal vi lese kommentarer som vanligvis? Første spørsmål, kan du døbbe Herman Dahl? Hallo sammen, velkommen til min kanal, jeg heter Herman Dahl, og jeg liker med det ballåret. Hva er det du gjør? Er det min skog, og sier at jeg ikke har ballår? Det er ikke noe, det er ikke noe. Hæ? Bi? Er det bi? Hæ? Hva? Hva? Neste spørsmål! Kan du gi meg et kallenavn? Hei alle sammen, da er jeg her sammen med Herman Dahl. Og som du kanskje har skjønt i løpet av denne videoen her, så var all den beefen mellom oss to, det var bare tull. Nei! Vi trodde liksom at folk skulle forstå det liksom ganske fort, men ja. Det var ikke alle som, det var mange, veldig overraskende mange som trodde at det her var ekte. Prøvde å gi litt sånn hint et par steder da, hvis du liksom ser på hans video, så er det liksom, du ser at det er litt photoshoppet da. Og det skulle egentlig bare vært tull, han er ikke homofob, nei. Jeg er ikke homofob, det var bare en sånn liten vits. Ja, liksom, vanligvis mellom gutter, så er det sånn, er du homo eller er du homo? Mm. Liksom prøvde liksom å bare parodiere det på en måte da. Ja, ikke sant. At liksom det er liksom biff. Bare annonsere at det er fred, offisiell fred mellom oss to. Ja, så vi har snakket på meldinger og sånn, frem og tilbake, og ja. Har skypet en gang liksom, så vi har egentlig, vi har aldri vært fiender. Nei. jeg ble gruset, det må jeg si, så ja, veldig bra gjennomført. Ja. Takk. Vi gjorde en video over på Herman Dahl sin kanal, vi gjorde en Whisper Challenge, så gå over til hans kanal og sjekk ut den videoen. Ny video på mandag, se fremover til det, sjekk ut Herman Dahl sin video, ha det bra. Ha det bra.